Jeg har neurofibromatose type 1 og skoliose. Og i hverdagen min så preger det med at jeg har en del smerter i ryggen. Jeg får ikke gjort så veldig mye i løpet av dagen. Jeg må ta det med ro og på en måte tilrettelegge dagen da, for meg selv, sånn at det ikke blir for mye løft og mye fysisk tung arbeid da. For min del så har jeg en del smerter i ryggen. Det er mye jeg ikke kan gjøre på grunn av disse smertene. Jeg må tilrettelegge mye for meg selv. Jeg trenger mye hvile i løpet av dagen. Og dette gjelder jo også på natta. Jeg har mye smerter også på natterstid, og det forstyrrer da søvnen min. Og det gjør også at det blir vanskeligere å leve på dagtida. I tillegg så preger sykdommen min meg litt sosialt. Siden jeg trenger mye hvile, så er det ikke så veldig lett for meg å komme meg ut og treffe venner, for eksempel. Jeg må slappe av veldig mye før jeg for eksempel drar ut. Og det gjelder også husarbeid. Jeg har ikke mye overskudd til å gjøre husarbeid. Så jeg har litt dårlig samvittighet overfor samboeren min, da, som ofte må gjøre det meste. Men jeg bidrar så lenge formen tilsier det, da. Jeg er ganske åpen om sykdommen min, og jeg har fått en del spørsmål av kollegaer som lurer på hva skjedde med ryggen din. Jeg ser at ryggen din er litt skjev. De er veldig flinke til å spørre, og jeg svarer dem hvis det er noe de lurer på. Jeg er egentlig utdannet barne- og ungdomsarbeider, men det er vanskelig å få jobb. Og det tror jeg kan ha litt med sykdommen min å gjøre, for det er så mye jeg må tilrettelegge. Jeg kan for eksempel ikke jobbe i en barnehage, der det er mye løft av små barn og stell og påkledning, for det er litt for fysisk tung arbeid. Så det er litt vanskelig for meg å finne en jobb som passer meg innenfor den utdanningen jeg har, da. I en periode så jobbet jeg i en bedrift der kollegaene mine på en måte så litt ned på meg, følte jeg, i forhold til diagnosen min. En periode så jobbet jeg bare 50% fordi jeg var nyoperert. Og da sa de, ah, du går tidlig hjem, du er lat, du bidrar ikke noe her på jobben, for du går så tidlig. Og da følte jeg meg litt sånn trykket ned på da, ifra de. Jeg er ganske åpen om sykdommen min, så får jeg hyggelige spørsmål, så svarer jeg jo. Men hvis det er sånn at folk, at jeg føler at folk trakker ned på meg, da er jeg ikke så veldig åpen. Da er jeg mer tilbakeholden. Så hvis jeg blir spurt på en ordentlig måte, så får de også et svar fra meg, da. Det å ha en diagnose, neurofibromatose, det innebærer det at man fort kan bli sliten, man kan få hodepine og trenger mye hvile. For min del så har jeg en del smerter og trenger derfor mye hvile. Så det nytter ikke for meg å jobbe 100%. Jeg må ha tilrettelagt arbeidstid. Og jeg håper at folk kan forstå hvorfor, spesielt i en jobbsituasjon. Og det har jeg ikke akkurat følt at folk har forstått. For når jeg har gått tidligere hjem enn de andre, så har de ofte sagt at du er lat, du går tidlig hjem, så du gjør ikke noe her på jobben. Og det synes jeg har vært litt negativt. For det er jo alltid en grunn til hvorfor folk må ha tilrettelagt arbeidstid, sånn som det er i min situasjon da. Det er noen som lurer på hva neurofibromatose betyr. Og godt fortalt så er det nerver med godartede bindevevsvulster. Og det er små kuler, svulster som kan vokse under huden eller på huden, innenfor nervesystem og skjelett og muskulatur. Og det kan føre til problemer for mange i forhold til smerter, at det trykker på nervesystem og lignende. Jeg har opplevd at folk forstår hva det innebærer når jeg kommer med denne forklaringen. For neurofibromatose, det er jo et vanskelig ord. Men når jeg kommer med en forklaring på hva dette betyr, så opplever jeg at folk forstår meg bedre.
Jeg tenker ikke på at neurofibromatose for meg virker så sjeldent. Fordi jeg tenker litt sånn at vi som har NF, vi som en stor familie. Vi i et stort fellesskap. Så jeg føler meg egentlig ikke sånn sjelden på den måten. Vi litt sånn unike alle sammen da. Siden vi alle sammen har stort sett de samme problemene. Folk har smerter og vi kan snakke åpent om det oss i fellesskap da. Så jeg har egentlig ikke tenkt noe over på at den kategoriseres som sjelden i forhold til astma for eksempel da. Som veldig mange andre har hørt om. Fremtidsdrømmen min. Jeg håper at jeg kan bli smertefri og fungere ordentlig i hverdagen. Uten å måtte ha for mye hvile. Finne en jobb som jeg kan kanskje jobbe 100% i. Som jeg lykkes med og mestrer da, på min måte. Så det håper jeg virkelig kan skje om noen år.